Lover du at hvis du spiller så bra som det her, så blir det bra til slutt? Kan du love det? Du må love det. Jeg kan love det. Men, Helge... Du kan ikke love det? Jeg kan love at det blir bra til slutt. Men om du synes det bra, det jo en helt annen sak. Kom. Vi gjør et par take, og så gir vi oss, så tar vi den opp inn i morgen. Det en god følelse. Vi gjør jo egentlig det meste annet enn å spille. Battles. Til titelen spiller på at det en kamp. Det en kamp, og så spiller jeg rockeband og være på veien så mye som vi og drive på med så mye greier. Det en kamp. Få låtene til å bli sånn som låtene bør være en kamp. Det opptatt til folk, så helt tatt få laget plata en kamp. Og ja, det rett og slett veldig mange kamper, så vi tenkte at Battles var en fin titel. Det var veldig trivelig at man kunne jobbe med det der hjemme hos Trond på gården hans. Så man får liksom en ro rundt det da, som vanskelig å få i byen. Når man liksom skal dele det opp med å fortere seg hjem og rekke middagen og tilbake igjen og litt sånt nå. Så man får liksom en egen ro på hele prosessen der. Vi en ganske produktiv gjeng og har mye rock på hjertet som skal ut, og da det liksom naturlig å spille inn og få gitt ut. Ja. Skal vi gå videre, eller? Ja, jeg har ikke noe... For et band som har litt sånn romantisk forestilling i forhold til det å spille en plate som vi har, og reise bort ut av byen. Du har sjø på tre sider, og du kan sette og delge trommer ut mot åpent hav og se på sel og måse og alt mulig andre greier som driver og kravler der ute. Det jo veldig unikt da, med å være der oppe. Og så det jo et veldig bra studio og veldig godt rom. Veldig fin akustikk i det rommet der. Det et av de få studioer i Norge som jeg vet, i hvert fall, som bygd for å være et recording-studio, først og fremst. At det ikke en del av skole eller barnehage eller bedhus eller hva det gymsal. Og det de har puttet inni det studioet av sånne ting som det her og sånn, det jo det ypperste omtrent du kan finne. The wall that keeps us apart suffers now, don't stop breathing. Let me know, can you hear me now? Jeg vet at en Trond slår hardt, og han blir da veldig, veldig sint etter hvert når han holder på med å ta ting om at igjen.
Det er jo en helvetes jobb å spille inn en sånn skive. Og i hvert fall jeg mener det absolutt verste til alt, det er å være trommis. Fordi at da må du jo sette i gang og spille en låt ifra start til slutt, uten noen feil. Man ser jævla gitarristene, de kan jo bare stoppe, begynne å hoppe inn der igjen. Litt mer sånn. Mange sjanser, det har du ikke som trommis. Så det er den vanskeligste jobben i forbindelse med plateinnspilling i det hele tatt. Uten da, gå! Jeg synes denne selve åpningen som heter Bearded Love er helt kick-ass fett. Well, here's a message from the underworld. Come pick up your bags. Mye energi, og at det liksom er litt åpent til tider. Og så ganske mye oppbygning i den låta. It feels so good, it feels so right. We gotta keep on preaching. Rock and roll and that's the all in the night. We gotta keep on preaching. Ja, men det er good enough for rock'n'roll, det der. Jeg tenker jo alltid hvordan det blir å spille den og den låta live. Den tror jeg blir helt vilt bra å spille live. Altså, jeg synes det er så mye bra låter da. Jeg synes alle har liksom fått et så særegent uttrykk og blitt så bra hver og en. Må du fortelle hva som Vi har funnet ut at Cajun Queen den er litt for trist. Da må vi rett og slett endre litt på tingene, så må det bli det må være veldig dura, rett og slett. Det er jo perfekt. Ja. Nå kommer vi på radio. Dust and shame. It's such a tiring game. I got to break out before the long hours drive me insane. It's a Cajun spell, and we know too well. And we know too well. Ble kanskje litt sånn på slutten. Jeg synes ikke det er noe sånn sinnssykt fett å være i studio og spille tromme. Det er jævlig fett å være i studio når du skal synge og hjelpe med alt det andre tullet. Wow! The lovely son of the long lost liberty bell! Ja, ofte litt sånn vi har jo sluttet å røkke og alt sånt der nå for å komme liksom lysest mulig opp i glamrock-registeret. Ok, hvis jeg bare synger Save your lovin'. Prøve det en gang. Save your lovin'. Ja, fett. I went looking for a place to settle down. Said I need a little room. Det var kult. Min rolle er vel egentlig å sørge for at alt er på stell når jeg skal ut og spille, og utstyret på plass og klart til lydsjekk, rett og slett. Lager mat i studio og sørger for at, at de blir god mat. Asker grilla og kokkulerte og varta oss opp etter alle kunstens regler, så vi hadde det jo helt supert. Sier dere orango på norsk, eller sier Ja, dere orango. orango?
Orango på norsk. På norsk, ja. Har besøk av Orango i studio her på Radio Ålesund. Er på plass hos Sunnmøre, skal spille på Ramarok nå i helga, men spiller samtidig inn nytt materiale på Giske i Ocean Sound Recordings. Hvordan går innspillinga, karer? Den var fet. Jeg tror ikke jeg klarer å gjøre så veldig mye kulere sånn på sparken nå. Det blir også omtalt som veldig produktivt band. Hva legger dere selv i det? I hvert fall nå det jo allerede et par måneder siden vi ga ut forrige plate, så da det jo bare å starte med neste, som vi i gang med nå ute på Giske. Det var jævlig fett. Sounds like a maraca. Det handler om uvesne hykleri i en del sånne forskjellige valører da. Sounds like a maraca. I call it through my door. Eller Helge kommer med låter på øving. Og så jobber man med de sammen og arrangerer de i fellesskap og så videre, og så Vi det live. Vi spiller alle sammen samtidig, og så fokuserer vi på bra trommetek. Men ofte så blir jo bassen også med på det teiket da, fordi at den på en måte også blir jævlig bra. Og av og til så må vi inn og lappe litt på den bassen. Yes, det var kjempetøft frem til dit. Det jo ganske variert skive fra helt sånn ifra sånn gode tungrock shuffle-greier til noe veldig oppe på fjelltoppen og inne i skogene musikk da. Jeg må trekke frem Mountain Mist, som sånn akustisk nummer som jeg synes ble veldig vellykket. Og en ok tekst og bra gjennomført, bra sånn fint trestemt. Moonlight through the cold mountain mist, so far away, so very far away. I'm still trying to find my way back. Am I gonna lose it all? litt variasjon på plata, samtidig som du hører at det hører sammen da. Det ikke stikker for mye ut heller. Our true hearts are calling. Our true hearts are calling. Looks like time is all we got now. Sun glow, keep the demons away. Through the cold mountain mist. Don't like around the bus, no. You go, girl. Er ikke sånn, ja? Det hørtes fint og jant spilt ut. Du kan komme inn. Jeg er jo på de 3 siste, da, så er det som spiller perkusjon. Og jeg har blitt mer involvert i bandet etter hvert. Selvfølgelig, siden vi har jobbet såpass lenge sammen nå, så kjenner de meg veldig godt og stoler mer og mer på meg. Føles det som i hvert fall.
Eller om de kapitulerer, det vet jeg ikke. Vi elsker jo den der klassiske trio-rocken, gammel CC Top for eksempel. Det min mening så blir det jo ikke tøffere enn det. Får vi kjøre på, ja? Digging for praise, der vi pøser på da. Hemmen og alt som masse perk og ting vi liker. Lange gitarsolostrekk og det er flott. Vi er jo gitar, bass, tromme og så 3 vokaler, og det er jo det vi er live på plate, så når Karl Joakim for eksempel spiller jo kjempebra tangenter, så han har spilt Hammond og Rhodes og alle de Mellotron og alle de tingene her. Det jeg synes kunne vært kult på den her, det er klavinett. Ja, kanskje. Det kan være kult. Klavinett med bava, for eksempel. Ja, det kan kanskje være kult. Da tar vi slutten, og så bare hopper du på forhold til henne. Men det er liksom sånn der klavinett, det er som du sier, det er liksom funny og litt kult da. Det er veldig kult og veldig funny. Siden jeg er produsent og har en viss visjon på hvordan det skal være sammen med bandet selvfølgelig, så må jeg kunne sette det sammen sånn som jeg har tenkt at det skal sette sammen nå, for at det skal høres ut sånn som vi sammen har ønske om at det skal låte. Det ligger veldig naturlig for oss å spille sånn musikk som vi gjør, så da ønsker jeg bare å fortsette med det, rett og slett. Særlig på den plata her, så har det jo vært et poeng å ikke ha samme lyd, ikke ha samme sound på hver låt. Det er jo et jævla stort spenn i den plata egentlig. Og så er det en god del låter som du kan sikkert sette på, og så er det ingen tvil om hvem som spiller det. Jeg tror det er ganske sånn gjenkjennelig et par av de låtene. Og jeg liker også sånne låter som Dirty Ride, som er forholdsvis streit orangorock, men tatt et stykke videre fra det de har gjort før. The bad times are over and all you need is another night sunshine. But we will love you again. Missing all of you, but missing all we cry. Ja, det er dritbra det. Jeg følte den her var skikkelig bra, men at det var bare et par sånne slurv. Hallo! Hvis de ikke får til noe, så blir det litt heit akkurat der og da, men det blir glatt unna med litt sjokolade og brus og kanskje litt øl og litt vin, og da er det utrolig hva som ordner seg.
hele poenget er egentlig å få Orango til å låte så bra som mulig. Og det håper jeg at jeg klarer å. Så bra musikk som vi er i stand til å lage, det skal vi lage. Og så er det flott hvis folk liker det. Det er jo håp, da. Det er jævlig bra, det greiene der. For av og til så blir det sånn overrasket. Kommer en sånn liten blondine, sant, som ser ut som å drive og skrive en blogg om et eller annet hun har på seg, og så kommer hun og skal kjøpe vinyl med den. Bare sånn, faen, hva som skjer, det? Når vi spilte inn plata, så hadde vi spilt en god del først, så vi var forholdsvis varme i trøya, selv om låtmaterialet var jo ganske ferskt. Så var bandet liksom var varm, da. Og hadde spilt en god del, eller spilt veldig mye sammen, og det hjelper jo det. Jeg håper at kanskje den plata her, at man hører, da. At det er en plate som, ja, et godt innspilt band, rett og slett. Først så spiller vi inn skiva, sant? Og så gjør vi så mye greier i studio, sånn at vi må jo øve inn hele dritten på nytt igjen. Og det er jo også en prosess, da. Og ikke minst få det til igjen i livesetting, da. Nå har det vært ganske sånn intenst, da. Så vi får bare få de nye låtene og den plata her ut på veien og spille det rundt. Det er kompiser, gode kompiser. Jeg liker de kjempegodt, og det er liksom folk jeg kunne hengt med når som helst. Ja. Det er faktisk Norges beste rockeband. Tenk på det. Det er fantastisk, vet du. Sitte her og spille Norges beste rockeband. Så er det mange som skulle ønske at de gjorde det. Det er nok det, altså. Det er en hårete gjeng jeg spiller med, så det, sånn er det bare. Jeg er så redd for å bli arrestert på sånn. Jeg er så redd for å være breial. Jeg har aldri logget bra for meg. Jeg er ikke så breial, Kai. Nei, du spiller jo Norges beste rockeband. Ja, jeg sa det bare. Jeg mener det. Jeg mener det er ett av Norges beste rockeband, mener jeg. Men det er kulere å ha Norges beste rockeband på film. I hvert fall på Åndalsnes. Taturen kan også få med deg Orango, som er på besøk i studio i dag her på Radio Ålesund. Supert. Det var fint, altså. Ja. Og lykke til videre. Takk for det. Takk samme. Min mening er at Orango er et bra liveband som har en eller annen live-energi som folk liker og som vi liker. Og så er jobben når du lager plate å få den live-energien over på deg. Jeg liker også den siste låta, Wooden Hymn. 8 minutter og 40 sekunder med mye rart. Det beste med å spille i Orango er at vi har spilt sammen såpass lenge, 14 år eller noe sånt. Og det gjør at vi spiller ganske flott sammen på en god dag. Så du trekker frem samspillet? Ja. Jeg trekker frem samspillet, ja. På en god dag. På en god dag.
Det beste med å spille i lag med dem jo det at jeg slipper å spille helt alene. Så det beste, det som du synes fint på å spille i Orango, at du slipper å spille alene? Helt alene, ja. Vi trives godt i lag musikalsk, og så heller vi ut med hverandre på det andre. Og da har du et band.